Programmet presenteres av PC Support. Sikker IT siden 1988. Boliglånsrenta har lenge vært på et historisk lavt nivå, og nå er det varslet renteøkning de nærmeste årene. Hva har det gjort, og hva vil det gjøre med boligprisene på Sunnmøre? For å finne ut det, så har vi invitert et par meglere. Stine og Lise, velkommen hit. Tusen takk. Har det vært et hektisk år for dere nå under pandemi og koronatid? Helt klart. Det var et flott år. Kan man si det? Spennende. Ja, spennende. Vi var jo veldig nervøse og veldig redde i det pandemien brøt ut og Norge ble stengt ned. Da satt vi med klump i magen og halsen og lurte på hva gjør vi nå? Hva skjer? Vil folk selge? Eller er det slutt nå? Mm. For vi så jo det at folk avlyste befaring og ville ikke komme på visning og men det tok bare noen få veker, og så var vi tilbake bedre normalt. Og vel, så det er gullandet startet, for det har vært en formidabel aktivitet i boligmarkedet det siste året. Hva har skjedd med priserne på Sunnmøre siste året? Nei, det er noe høst eget. Det er høst eget. Det her er ganske betraktelig, egentlig. Vi ser jo det at boligprisene i snitt i Ålesund har steget med cirka 6,4% det siste året, og det er jo en ganske betydelig vekst i et område som egentlig har vært stabilt tregt, vil jeg si. Så, gjelder det både nytt og brukt det at boligprisene stiger bra? Boligprisene stiger bra både på brukt og på nybygg, men vi ser jo på nybygg så er jo det økning i byggekostnadene for utbyggerne og entreprenørene. Så der har det vært mye prisstigning på grunn av det. At utbyggerne rett og slett ikke skal gå i tap når de selger. Mm. Vi ser jo at kvadratmeterprisen i Oslo nærmer seg 100 000 kroner. Det er forferdelig skremmende å tenke på. Det må være vanskelig å flytte fra Ålesund og komme seg inn på boligmarkedet i Oslo. Men er det noen eksempel på høye kvadratpriser også her i området? Her gjorde vi en. Ja, jeg solgte en i stad. Det var en liten leilighet. 26 kvadrat i P-rom. Og den gikk jo 180 000 overtakst, og endte jo da på en kvadratmeterpris på ca. 56 000 kroner, som er jo egentlig helt spinnvilt. Ja, det er jo veldig vanlig. Det er ikke hverdagskost, men er det ofte at boligene går over prisantydning nå? Ja. Både ja og nei. Ja og nei. Nei, altså vi ser jo det at det sammenligner med før korona, så er det mer som går over enn under. Men det handler vel veldig mye om at man legger seg på riktig pris. Noen legger jo seg kanskje litt for høyt når det går ut i markedet, og da går jo det under. Så det handler jo litt om det, rett og slett, å finne riktig pris å gå ut med i markedet. Men så må jo det uansett være en pris som selger er villig til å akseptere. Ja, nå går det litt med bremsene på. Litt bremse nå i den siste måneden. Er aktiviteten over? Folk kjøpt fra seg nå, eller hvordan Nei, oppleves det her? Jeg opplever i hvert fall at det er god aktivitet på visningene. Ting som tidligere kanskje har ligget i noen måneder, går plutselig etter første visning. Så jeg føler i hvert fall det er veldig god aktivitet. Ja. Enda. Absolutt. Og god aktivitet har det i hvert fall vært i byggvarebransjen. De har jo hatt all time high år. Alle har jo pusset opp og skiftet kjøkken og skiftet gulv og malt huset og skiftet tak og det som går an. Har dere merket noe til det? Har det vært mye etterspørsel etter prisvurderinger siste året? Ja. Det har vært mye etterspørsel på prisvurdering. Det er jo selvfølgelig helt vanlig at folk skal refinansiere låna sine, og det skulle det jo i hvert fall nå, når folk har, som du sier, pusset opp mye. Det har jo vært
Nå går skilsmissa opp i dette koronaåret. Folk skal kjøpe ut hverandre. Det har vært plutselig har sånn som Sula kommune fått eiendomsskatt, der flere av de takstene til kommunen har vært veldig feil, og at folk vil rett og slett rydde opp i det da. Få en skatt som er reell. Men vi vet også at det har jo vært bygd veldig mye leiligheter i Ålesund, Ålesunds område nå siste tida. Er det markedet begynt å bli mettet nå, eller er det etterspurt enda? Det er absolutt etterspurt. Det jeg tror ikke markedet er mettet i det hele tatt. Det er mye aktivitet. Eneste i forhold til nybygg er jo det at det er økende kostnader med tanke på byggvare som øker pris, og så er det det at folk synes det er litt skummelt å kjøpe på tegning. Du kan ikke gå fysisk på visning, du kan ikke ta, føle, kjenne på, blir det så bra finish som megleren og utbygger seg, eller blir det ikke det? Så vi ser jo det at med en gang noe blir ferdigstilt, så er det mye kjært det spørsmål. Jeg hadde jo blant annet der en bolig som har ligget ute for salg på tegning i 1,5 år, og den sto ferdig. Vi stylet den opp, tog bildet, satt opp visning. Og den også fikk jeg 8 stykker på visning, og den gikk 110 000 over. Den prisen han lå ute for... Fremtiden var ferdig? Ja. Ja. Hvordan er aktiviteten på nybygg nå da? Nei, det er jo som sagt absolutt aktivitet. Men folk er litt nervøse med tanke på at de har sett at nå er... Livet kan bli snudd opp ned. På veldig kort tid med tanke på korona, så det har jo vært veldig mange som har tenkt at det å se 2, 3 eller 5 år frem i tid er litt skummelere nå enn hva det var før, men absolutt bra aktivitet fortsatt. Altså. Er det noen områder som er mer attraktive for barnefamilier for eksempel å etablere seg nå? Ja, det var litt sånn som jeg og du diskuterte i sted. At Åsområdet for eksempel, Spjelkavika, Flisneset, er jo veldig populært for barnefamilier. Blindheim. Grunnen der du er nærheten av skole, barnehage, at du har trygge veier, altså du har fortau, ja. Lekeplasser. Det er populært. Så lenge du ligger i nærheten av det stort sett. Er det store prisforskjeller da, på de områdene barnefamilier og andre ønsker seg til, og det som er litt sånn på skyggesiden og litt i utkanten? Altså det er jo veldig populært, men altså har du utsikt og gode solforhold, og du er i nærheten av alt du trenger, så er jo det, altså, da er det bare å få solgt det med en gang, skal jeg til seg. Da går det fort. Mens, ja, det kan jo variere litt da. Ligger du litt lenger unna, men det er et fint område, så kanskje det tar litt lengre tid. Altså, du har jo, altså, skal du i Smørøyet der alle vil bo, altså alle vil bo på Åse-området for eksempel, skal du dit, så må du belage deg på å betale dyrt, kontra om du skal utenfor byen, eller du skal på bygda. Du får absolutt mer for pengene hvis du skal ut på landet da. Flytter du til Giske eller Sula for eksempel, så er det helt andre priser enn midt i Ålesund. Hva er et vanlig førstegangskjøp, Nora? Eller for førstegangskjøpere, hva er et vanlig kjøp? Er det noe som heter et vanlig kjøp? De fleste kjøper leiligheter da, ja. Som er førstegangskjøpere. Jeg merker det at det veldig mange har blitt opptatt av at det er parkering, og gjerne minst 2 soverom når de skal ha første leiligheter, for å ha mulighet til å kunne leie ut til en kompis eller en venninne. Og det er vel verdt det som har vært det viktigste nå. Fordi at folk har tid til å pusse opp, og da ser jeg like mye på det. Bygges det noen leiligheter som er beregnet for den gruppa der nå da? Ja, godt spørsmål. Jo, absolutt, absolutt. Vi har blant annet et boligprosjekt i Langvågen nå. En kollega som selger. Der er det vært mange unge førstegangskjøpere som har kjøpt seg inn. Veldig, veldig fine leiligheter, og til en finere pris der borte enn som sagt hvis du skal til Ålesund og kjøper en ny bygg eller kjøper en større leilighet. Så ja, ja. Du finner boliger i alle prisklasser. Ja, men han må vel ha noe, holdt på å si, på kistebunnen selv, og han skal inn på boligmarkedet som førstegangskjøpere. Hva er det som kreves i dag? Det kreves minst 15% egenkapital.
som det heter. Det krever banken. Men det tar, nå skal jeg ikke si helt sikkert hvordan banken har dette, men jeg vet at det har et regnestykke for hva Kari og Ola Nordmann bruker på ulike kostnader per år. Så de må forholde seg etter en mal, rett og slett. Har du bil, så vil du bruke så mye penger, sier banken. Man kan diskutere om det er riktig eller galt, men selvfølgelig, banken skal jo ta som forutsetning at renta vil øke, og vil jo selvfølgelig passe på at du som skal kjøpe bolig faktisk har råd dersom renta øker da. Ja, det vil jo gjøre noe, men hvor henter de pengene sine fra? Hvor henter de egenkapital nå da? Første gang kjøper han det på Sunnmøre. Det er veldig mange. Det varierer vel. Ja, men det er veldig mange som må låne fra foreldrene sine. Eller foreldre stiller som kausjonist eller medlåntaker. Så der er jo mange muligheter. Men så ser vi også det at det er jo flere som tar, av unge som tar høyere utdanning og får en jobb med en veldig god lønn. Mm. Så og flinke til å jobbe ved siden av studiene og spare opp og Ja, bare en ekte god sunnmøring med andre ord. Ja, det er lurt. Men dere som sitter tett på dette her nå, har du et godt råd til den som skal selge boligen? Bør han vente? Bør han hive seg på med en gang? Priserne, hvor det er? Jeg ville bare sette i gang med en gang. Nå, over nyttår, så kommer jo det nye avvendingslov også. Da blir jo det mye strengere for selgerne og kjøperne. Hva det betyr? På hvilken måte? Vi har jo holder på og har fått inn en ny takstrapport der de skal måle mye grunnigere. Takstmannen har fått helt nye krav til hva som skal være med. Vi holder på å implementere det nå. Det viktigste forskjellen er at du får ikke lov til å selge boligen som den er lenger. Det er en bestemmelse i dagens lov som man kan gjemme seg bak, men selvfølgelig da at man har opplyst alle feil og mangler, og selvfølgelig da ikke et uriktig opplysning eller holdt tilbake opplysning eller det må man for all del ikke gjøre. Men etter første så vil det bli strengere for selgerne å selge bolig. Jeg kan gå godt råd til en som skal kjøpe bolig nå. Er det å vente litt den nye loven har trådt i kraft? Eller? Nei, for det blir jo strengere for kjøperne også. Undersøkelsesplikten blir jo mye strengere. De har nødt til å sette seg mye bedre inn i salgsoppgaver og vedlegger. Og undersøke det de skal undersøke, rett og slett, på visninger. Men så kan det jo være også mange som tenker nettopp det du sier da. Bør vi vente til etter nyttår? Da er det ikke så mange nødvendigvis som du møter i konkurranse nå, som du kanskje vil møte over nyttår. Det vil jo bare være spekulasjoner. Men det er ikke noe å vente på. Hvis du skal vente, stiger boligprisene, vet du. Så det er bare å komme seg inn på markedet. Beste sparingen du kan gjøre. Ja, vi kan ikke overlate til dere å spekulere, men tusen takk for at dere kom, og tusen takk for at du så på. Da vil jo renta stige, og strømprisene stiger etter hvert, så nå gjelder det å snu på hver eneste krone. Og har du begynt å fyre med ved, så kan du få et godt tips om hvordan du sjekker ut at fyringsveden din er av god kvalitet hvis du går inn på slive.no.